Ja, riktig god morgen alle sammen. Det er en varme, fine dag i Merida i dag også. I går så hadde vi 37 grader. Det er nesten like varmt i dag, men ikke fullt så varmt. I Stavanger så blir det for over 17 grader, så 20 grader i forskjell det. Ja, jeg da startet dagen på Helsesenter Nord i Merida. Var der oppe og tok en blodprøve klokka 8 i morges. Disse bildene er vel tatt ca. 6 minutter over 8, tenker jeg. Nå viser utsikten fra helsesenteret. Og som dere ser så har det allerede kommet bitt litt varmedis i horisonten. Så det blir en varm dag dette også. Og langtidsvarslet, ja, noen spesielt kald dag kan vi ikke si at det ser ut som det skal bli. Etter langtidsvarslet så kommer været i Stavanger. Og ja, de får en fin helg i Stavanger. Men det får dere altså se etter langtidsvarslet. Ha en riktig, riktig god helg alle sammen. I Stavanger startet dagen ganske grått, men solen kommer til å komme fram en god del, og det vil bli 17 grader og ingenting regn i Stavanger i dag. Og i morgen så skal faktisk temperaturen stige til 20 grader, og da skal det være sånn bortimot skyfritt. Så det blir en ganske fin helg. I hvert fall en fin start på helgen i Stavanger. Søndagen da kommer regnet dessverre tilbake da, så det blir jo ikke sånn som var evig. Dere får kose dere med sol og litt sånn, ja, litt stavangerske forhold, god varme. Ha en riktig, riktig god helg i Stavanger. Altså nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå er det sånn de jobber under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Den skal voldt ut uten lovverksen til.